Hallå? Pappa, är du på? Ja, men jag tycker han tar. Så. Alltså folkens, och välkommen tillbaka till min vår kanal. Vilken? Hej folkens och välkommen tillbaka till vår kanal. Idag spelar vi Fortnite. Ja. Äntligen så spelar vi Fortnite. Äntligen har vi visat ja. Men hvis du lägger en till en like och please like den videon. Var snäll och få vi har väldigt lust att ha 300 likes. Var så snäll. Ja, da. Og kanskje vi gir dere en premie for å takke oss og gi 1000 likes. Ja, dere kan også få likes på deres video hvis dere er youtuberer. Så kan dere få likes av oss. Hvis dere legger igjen en like da. Vær snill og legger igjen en like. Det er kjempegodt. Det er kjempegodt, for jeg elsker likes. Vi elsker likes. Ja, og vi elsker dere. Vi elsker dere. La oss bare starte denne videoen. Og det er jo påske. Så vi måtte jo kjøre på en video. Vi kan ikke bare vende helt i julaften. Jeg har gjort en YouTube-kanal på julaften, tror jeg. Nei, det har jeg ikke. Ja. Det eneste jeg har skrur med er Minecraft. Så da ble det jo Fortnite akkurat nå. Så folkens, nå er det Team Rambin. Ok, men hvem ser dere på? Jeg tror dere ser på meg. Fordi jeg tror ikke dere ser på Sander. Det er Sander på besøk, så ja, så ja, vi måtte jo bare kjøre på en YouTube-kanal. Nei, jeg klarer ikke å vente for en til YouTube-kanal. Vi har bare, det er en fjerde YouTube-kanal. Men, dere, ja, Tim, back to hoop. Nei, bare, vi er to til lobby. Ok, guys, nå snakker vi. Men vi må jo nå finne ut hvordan vi liksom skal. Vi må finne ut. Vi vinne denne videoen. Ja, vi må vinne en eller annen gang for dere. Dere er jo kjære fine. Pappa, pappa min gidder ikke å kjøpe skin. Han er kjempe teit. Okay. Dere, skal jeg vise deg skinnene mine? Her. De er skinnene mine. Banana, hello. Skal du være på noen? Vil du at jeg skal være den? Nei, jeg er pirat, ja. Jeg er heller pirat. Skal jeg den glideren? Sånn. Og folkens, jeg setter pris på at vi får likes. Og vi spiller på data. Jeg har aldri fått likes. Ja. Men så ser jeg vel liksom oppe her at det er mus og tastatur. Ja. Så vil jeg se om vi spiller på plass. Men vi legger den en par snill. Men videoen er langt, den har jo nå.
Ja, vi har bare spilt en runde. Lengre enn det som vi skulle. En video pleier å men vi skal i hvert fall stumme en lang video. Mye lengre enn det vi pleier det. Vi skal lage lang alle Minecraft videoer. Ja, bare ja. Nei. Hei! Nei, du må ikke. Men hvor skal vi dra? Ikke lytt nok. Ikke opp. Kan jeg dra ditt, kanskje? Nei. Ja. Så du må... Der, ja. Jeg vil egentlig dra til piratskipet. Ja. Guys, der... Det er veldig kult om dere ser på og koser dere. Og et problem er at selv om jeg har mange skill, så er jeg veldig noob. Jeg er noobere enn Sander, for han er egentlig tar i 100 skillet. Rødt. Men det har han hjemme. Om det har ikke noe våpen, så bare sette på. Ja. Vi skal dra. Vi drar Sunnystep. Sunnystep. Fra Resilien. Ja, det er det stemmen hos Sunnystep. Sunnystep er faktisk et veldig koselig sted. Den der må jeg teste ut mobilen. For den kommer til å bli så gøy, mobilen. Wee! Skal den veien da? Ja, når vi tar salto, så får jeg sånn X3. Ja, det er egentlig jeg som gjør det. Nå drar jeg feil vei. Vi skal denne veien. Hvordan bygde du deg? Nesten fordi en challenge. Den der armen trenger jeg. Ja, jeg må bare ha det våpenet der oppe. Det er sånn blå arm, det trenger jeg. Det er ikke så langt unna sikkert. Jo, det er veldig langt unna sikkert. Ja, men da får ikke jeg noe gøy. Kan du? Ja, men jeg vil ha den der oppe. Men jeg vil ha den oppe der. Men dere... dere, vi må gå... Det er jo bare fått over 100 som ser på oss. Ja, men vi har over 100 som ser på oss, så nå fast oss. Men jeg setter en pris om dere tar noen likes. Ser du på videoen? Kan du vente på meg? Dere... Jeg tror vi ikke kommer til å
kommer til å vinne, jeg vet ikke. Jo, vi kommer til å vinne. Vi har mer enn de. Ja. Ja, du må være noob. Ok, jeg vil en shotgun. En pump. En blå shotgun. Med space. Nei, det du hopper med. Prøv space. Fyr deg space. Ja. Men det den veien jeg skyter nå, der. Den veien. Ser du markeren min? Akkurat der må vi. Du var på sneak da. Sneak. Da tror jeg du blir still. Nei, det ikke sånn sikkert. Jeg tror det. Men det ikke den veien, det der markeren min her. Ja, men du må bare kjøre. Nå kommer stormen rett bak oss. Nå kommer stormen rett bak oss. Du vet, det skinnet der er veldig kult med den ene dansen var du. Jeg ville egentlig ha alt av skyldet her, men det gidder jeg ikke. Men herregud, det kommer stormen bak oss. Folkens, storm, vet dere egentlig hva det er? Ja, kan du kjøre? Ok. Åh, boosta! Uten å vite hva du trykker på. Ok, du... Nei, ha det, folkens, hvis jeg hoppet. Og folkens, jeg har aldri fått en like før, jeg har bare fått en, to eller en. Men folkens, det er veldig kult om dere lager en med meg, så jeg vil få to før eller en. Jeg aner ikke, jeg tror jeg bare har to eller en. Før, så hadde jeg bare to eller en. Jeg vet ikke, men... Ja, det har bare sett sånn, det har bare... Pappa, du må bare komme. Og velkens, jeg setter pris. Og jeg legger en like. Jeg setter pris. What? Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Thomas, kan du hjelpe meg? Like, jeg liker at å lage video mens folk ser på. Og stille med videoen er det beste. Og folkens. Vi er glad i det. Så hvis vi setter igjen en like, så liker vi dine videoer. Hvis vi ser på dine videoer, så er det ikke sikkert vi vet hvem dere er. Oi. Du skremte meg. Åh! Jeg er veldig glad å se en video. Oi, dere er veldig flinke, altså. Alle er flinke på YouTube-videoer. Jeg har sånne videoer, det er kult. Det er noe kult. Det var veldig løsende med meg, sånn at jeg så noe.
Hallo, hvis du gir meg YouTube-kanalen din til din. Vet du ikke at du visste noe med YouTube-kanal? Hvorfor snakker du ikke så veldig mye? YouTube er veldig fint hvis dere liker videoen og setter en like. Det ligger akkurat under. Der vil det stå en tommel opp. Men den er ned. Det er om dere ikke liker den. Nei. Jeg har en sniper. Jeg har to slags sniper, ja. Pump, shotgun. Og hvis dere spiller Fortnite, så er bål for å heale. Hvis dere vil ha liv, så er bål det beste da. Nei, ikke det egentlig det beste. Det er sånn syr, liten sånn syrpål. Ja. Men jug, det er for å heale både liv og sånn. Da får man bare liv og sånn. Sånn her drink, den der. Sånn her, som jeg drikker nå. Det kan man bare få, det kan man få liv av og sånn. vi vinner. Vi kan vinne. Kommer til å være lang runde. Du tok bua mi. What is this, sir? Og folkens, det er veldig kult med Fortnite på PC. Alt er veldig bra på PC. Er det master, så er det... Og hvis du ikke er så veldig glad i å spille på PC, så kan du spille på noe annet du er god i. Så jeg setter pris om dere spiller det på... Og jeg sitter veldig bra som dere. Jeg kan vise sølmen. Der. Det er sånn. Ja. Se der da. Se der. Okay. Oi, hvem er så skilt i hele tiden? Er hård en stanserheier? Jeg setter pris. Det liker Fortnite, så liker jeg dere. Og dere liker meg. Jeg er ikke sikker de drepte han. Da kommer det sånn røde navn, hva han heter. Hvis du har drept han. Jeg er et gull da. Og dere, folkens, vi kommer til å vinne i dag. Kommer til å vinne på YouTube-kanalen? Ja, nå er jeg et kjemat. Ja. Ja, det er sikkert fordi han enten skal ha mat eller noe. Og så gidder han ikke å skru av, liksom. Men, guys, jeg setter pris på den liten Fortnite.
hvis du ikke liker Fortnite. Det helt bra. Prøv å laste opp noe som heter GTA hvis det er 18 år. Kan du laste opp GTA? Det veldig gøy med GTA. Pappa! Skrømmer! Pappa iser på. Vi klarer det! Så! Ny match. Jeg sitter i lobby. Ja. Slutt. Det kommer litt lenge til at vi kommer til å slutte denne videoen. Ja, men da blir jo vi ikke på lag. Da blir jo ikke vi på lag. Da blir ikke vi på lag. Nei, hvis vi spiller solo, så blir vi ikke det. Ja. Nei, det duos. Solo alene. Duos mye bedre da. Duos to. Og solo en. Se her da. Det går ikke. Ja, men det går ikke an å være solo. Ja. Da spiller vi duos. Da dør vi for alltid. Folkens. Vi kan spille. Vel? Kanskje at etterpå kan vi spille litt sånn bra fakta. Sånn kul ting. Etterpå kan vi streame liksom. Liksom også sånne gøy ting. Men det som litt rart i dag, det bråste at det påske da. Jeg elsker påske. Påske kjempekult. Og det liker påske, så ja, det veldig fint. Der får man kjempebra lyd. Hvor da? Se på marken der da. Jeg har hoppet ut! Hvor er det du er? Ja. Tomatue. Er så like kista inn? Der oppe? Nei. Der. Jeg elsker at dere liker videoer. Jeg liker faktisk mange videoer. Jeg prøver å legge likes så mest jeg kan. Det meste jeg kan er å legge likes. Jeg legger bare likes. Jeg elsker å legge likes. Jeg elsker mange videoer. Selv om det mange. Jeg har lagt noen bu. Men det fordi jeg ikke liker. Det ikke så mange. Jeg husker ikke hvem jeg har sagt som bu på. Jeg tror jeg aldri har gjort det før. Men hva? Kan dere være snill og abonnere også?
Det setter jeg pris på om dere abonnerer. Ring på bjella. Help, help. Kan du komme til meg? Ja. Du gjorde sånn som jeg da var. Det er veldig fint om det legger under. Ja, dere må først abonnere, og så må ringe på bjella. Det er veldig fint om dere gjør det. Ja. Sett en like. Abonner og sett en like. Der. Nei, du går ikke an. Jeg er egentlig dum, jeg ser på meg. Jeg ser på deg, jeg er dum. Jeg går til dum uansett. Der. Ok. Men du som er på hytta og ser på YouTube, dere kan ta den der gunnen. Den lille gunnen. Så hvis dere er på hytta eller noe, eller og gjør noe i påske, så kan dere være der i hytta. Hytta. Hvis jeg er på hytta eller noe. Da. Du kan jo liksom slappe av. Kanskje du skal ut og finne påske, eller hva enn du skal. Så liker jeg. Abonnere har vi sagt. Men abonnere, det er veldig viktig for meg. For jeg synes det er kjempefint å abonnere. Ja, du kan jo bare legge oss som venn. Silian Alexander og Jimbo 13. Det synes jeg. Ja. Men vi må først gjøre det. Sånn som at du blir. I påske. Ja. Jo, for det er mange som ser på oss nå. Det er jo påske akkurat nå. Og hvis dere liker, så liker jeg deres video. Og hvis dere inviterer meg som venn, så sier jeg ja. Da trykker jeg ja. Ja. Hvis dere vil. Og hvis dere har problemer da. Og hvis dere legg til noe som heter Emberat2012, det er Matteo. Det er noe som heter Matteo. Det setter jeg pris på, for da kan jeg joine han. Hvis han joiner dere, da liker jeg. Da kan jeg innbe dere. Bare legg til meg. Hvis dere blir stille for klart, så kommer jeg. Følg en like hvis du vil, og gjør noe dere har lyst til, en gang.
er veldig farlig. Du kan dø i stormen. Du kan miste liv i stormen. Og jeg setter gjerne pris om dere setter over kanskje litt V-Bucks til Sander, Jinvo 13. Så kan kanskje jeg kjøpe noe der. Så kan han få skin. Så gjerne legg litt til Sander. Spring igjen nå. Da får du. Nei. Jeg slapper litt. Nei. Nei, takk. Ja. Jeg skal ut på rampolina. Jeg sier ikke, guys. Jeg sier ikke fort nå. Jeg vil ikke ut på den rampolina. Ja, så det blir sånn. V-Bucks? Det er ikke, jeg har bare 100. Ja, men det er ingenting som koster 100. Det er veldig kult med dere. Kan få han. Du kan få han snart. Du kan få han. Pappa kan få han. Da må du gå ut der og trykke på challenge. Men først. Da får du skin, vet du. Du kan se om challengen er det. Jeg er ikke sikker til å ha null. Ja, da må man komme at den blir helt full. Det er veldig kul. Sitt pris. Dere er snille mot hverandre. Kanskje dere også kan legge til noen andre. Så skal dere kanskje... Kanskje. Så jeg tikk på noe. Jeg visste jo. Tikk på challenge. Det koster ingenting. Der. Og så går du inn på den som er siste. Åh, du har tikk på den nå. Jeg er litt glad om du kjøper han. Kjøper han, du får det ikke, bare. Ja, da vil vi avslutte videoen. Pappa! Pappa! Vi avslutter! Hvis dere legger inn en like, da liker jeg dere. Ha det. Story, glory.